Hallo, da var vi her igjen. I dag er det på tide å gjøre en liten haul-video med dere. Av en eller annen grunn så er de videoene her veldig treffende på YouTube, så i dag så skal vi ha en normal haul. Ja, som jeg sa i introen så er det et eller annet med normal som treffer YouTube-publikummet veldig, veldig godt. Jeg var en tur på Normal i dag og tenkte jeg skulle vise dere litt hva jeg kjøpte. Hashtag ikke sponset. Jeg kjøper alt jeg viser frem i mine hauls selv. Ja. Så jeg tenker vi bare setter i gang. Jeg hadde tatt med meg en veske hjemmefra for å spare plastpose litt. Dere ser det, Beauty and the Beast. Og så må jeg bare beklage at jeg har litt blåmerker og sånt. Jeg har trent mye denne uka her, og for dere som har sett introvideoen min, så driver jeg med Pole Fitness, og det innebærer litt sånne stygge merker. Så det kan jeg også lage en video på hvis dere vil se det. Jeg kan vise litt, noen av favorittriksene mine og prate litt om hva Pole Fitness betyr for meg. Men vi skulle gjøre en haul, vi setter i gang. Jeg har kjøpt meg klutter, bare for å vaske meg. Kjekt å ha. Sokker, fordi at de var så søte. It's a panda! Så har den til og med poter under. So cute! Jeg har kjøpt meg et speil. Fordi at alltid når jeg lager sminkevideoer, så sitter jeg med iPaden. Nå kan jeg bruke speilet i stedet. Det var i hvert fall tanken. Hvis jeg skal lage noe mer sminkevideoer, da vi får se. Men svamper, etter tips fra Stine. At de kan være fine når man vasker bort ansiktsmasker og sånn. Så kjøpte noen sånne. Sånn do WC Fresh i lukten Ocean. Kjekt å ha. Med litt ekstra tannbørster. Dette er de jeg snakket om i den Empties-videoen min. Jeg har akkurat begynt å bruke den andre nå, så jeg skal ikke bruke de her enda, men jeg liker å ha noen liggende. Bare sånn just in case. Også skal jeg jo på reise nå i september. Så det her har jeg kjøpt med en sånn mini tannkrem for å ha med på tur. Jeg har også kjøpt en mini munnskyld for å ha med på tur. Også en sånn mini spray deo. Ja, dry active. Vi er også da til å bruke noen av de små cleansere og sånt fra beautyboxer. Så slipper jeg å dra med meg alle de store. Ja, for produktene mine er så store! Alle de store produktene mine på tur. Det er ikke så mye igjen. Det er ikke en kjempestor hål det her. Så hvor spennende, det vet jeg ikke. Jeg har pleid å kjøpe de her til barnehagen. Så de synes jeg... De er veldig snedige. Vi fletter veldig mye hår i barnehagen, sånn som det her. Ja, hvis du ser, her har jeg brukt et stort strikk. Fordi at jeg hadde jo ikke sånne liggende hjemme. De ligger i barnehagen. Så da har jeg kjøpt meg en sånn pakke til å ha sånne hjemme. Og så at jeg hadde fått en farge som de ikke hadde sist jeg kjøpte. Som jeg kjøpte for barnehagen min, da. Så nå gleder jeg meg til å komme tilbake på jobb neste uke og flette hår. Tingene som ligger igjen nå, det er spiselig. Jeg kan jo begynne med det jeg alltid kjøper på normal. Altså, jeg lover dere, det er ikke en eneste gang jeg går innom. Bare skal plukke opp en såpe, så kjøper jeg Happy Hippo. Kjøpte meg noen sånne, synes de her er ganske gode. Ta-da! Appelsin og grapefruit, og bare appelsin. Jeg tror den er favoritten min. Og så en siste ting, den sto det nyhet under. Jeg har ikke sett den på normal før, så jeg antar at den har ganske nylig kommet inn. Jeg spiser ikke veldig, veldig masse sjokoladepålegg og sånne ting. Jeg synes den her virker veldig spennende, så da vil jeg teste den. Det er en Malteser sjokoladepålegg. Det står Malty Crunchy Pieces, så det er Maltesers biter i den. Og det var egentlig hele haulen min. Min forrige haul kan dere sjekke ut der. Det er Normal og Loco med Stine. Jeg har også en normal haul der som er eldgammel. Den første videoen jeg la ut etter at jeg begynte å aktivt YouTube. Også kan du abonnere på kanalen min der oppe. Da vil jeg bare som vanlig si tusen takk for at du gadd å se på meg som skravler og viser frem alt jeg har kjøpt. Og så snakkes vi plutselig igjen. Ha det bra!